Tusen takk, president. I Norge så dette Høyres mening ikke helt det samme behovet for å stimulere økt sysselsetting i byggebransjen gjennom brede skattefradrag innenfor denne sektoren. I Sverige, som forslagsstilleren på Rot og Rut foreslår, så har man altså gevinst på skatt av boligsalg. Det har man ikke i Norge. Og det følger egentlig et logisk symmetriprinsipp om at man skal ikke ha fradrag hvis man ikke har en avgift, og dermed så ønsker også Høyre å heller ikke innføre skatt på salg av bolig, som for eksempel SV har foreslått. Høyre har fremmet et lignende forslag, men som begrenser fradragsretten til arbeidspenger knyttet til miljøvennlige ombygninger med god effekt. På denne bakgrunn vil Høyre ikke stemme for forslagene fra FrP i det ene forslaget, men heller stemme for Høyres eget forslag i det andre, og tar her opp det forslaget. Private husholdninger utgjør 68% av energiforbruket i Norges bygningsmasse, og den enkelte boligeier må etter Høyres syn gis gode insentiver til å effektivisere sin energibruk i egen bolig gjennom å investere i tiltak som virker. Det er ikke tilfellet i den grad i dag. For Enova har i dag en sjablongbasert støtteordning, som i praksis betyr at Enovas midler ikke er tilgjengelig for privatboliger og mindre boligselskaper, men egentlig fokuserer mer på de store. Og 10 000 for å bytte ut en oljefyr med jordvarme til 200–300 000, det er ikke akkurat den store stimulien. Og Høyre mener at målrettet skattefradrag kan gi en bedre og positiv og ubyråkratisk bedre effekt. Det bør rettes inn mot samfunnsøkonomisk lønnsomme tiltak og prioritere de tiltak som kan bidra til å oppfylle både klimaforlikets målsettinger og andre. Høyre vil også ha et tak på dette skattefradraget, selvsagt på 50 000 kroner, som ikke får de enorme konsekvensene som det er i Sverige. Og vi synes at et godt alternativ er det for skattelettelse utelukkende for energieffektiviseringstiltak, en ordning som etter hvert har blitt hetende energifunn. Deler av den støtten som i dag kanaliseres gjennom Enovas støtteordninger, kan da i stedet for gis som skattefradrag til husholdningene. I Klimakur 2020 så anbefales det å bruke skattesystemet til å stimulere til sånne tiltak gjennom egne fradrag. Der nevnes det 5 hovedtiltak for energieffektivisering som bør vurderes. Det er da energioppfølging, isolering og tetting, teknisk utstyr, energistyring og lavenergiløsninger. Alle disse i kombinasjon selvsagt at vinduer byttes ut. Av de 5 tiltakene så er det 3 som peker seg ut som samfunnsøkonomisk lønnsomme. Det er energioppfølging, isolering, tetting og lavenergiløsninger. Mange av disse løsningene er så dyre at de støtteordningene som staten i dag har, utløser ikke det, selv om husholdningene gjerne ser at det er fornuftig. Dermed, med å ha et tak på 50 000 kroner, så ville flere husholdninger hatt råd, økonomi og lyst til å gjøre noe med dette. Høyre er ikke helt overbevist om at den type kommunikasjon som Enova har hatt, gjør at Norges befolkning kommer til å stille seg i kø for å gjøre de tiltakene som må til, etterisolering, vindusbytte, andre større tiltak som må til. Det trengs ordninger som i langt større grad er utløsende. Energifunn er en ordning som gjør at en kan få skattefradrag på dokumenterte kostnader knyttet til energieffektiviseringstiltak i egen bolig. Blir ordningen innført til private boligeiere og boligselskaper kunne trekke fra 50% av dokumenterte arbeidskostnader ved gjennomførte energitiltak fra skattepliktig inntekt oppad begrenset til 50 000 kroner. Innføring av et sånt fradrag vil etter Høyres mening øke investeringene i tiltak som kutter energiforbruket, og vil være et meget godt tiltak for å kutte energiforbruket hos 2,3 millioner boligeiere i Norge. En nylig undersøkelse gjort av Sentio Research for norsk teknologi, hvor resultatene er gjengitt på nettsiden byggaktuelt.no, så står det at 2 av 3 boligeiere som ikke har planlagt å gjennomføre strømsparingstiltak, uttaler at de ville ha satt i gang tiltak for å kutte sitt strømforbruk dersom noen av investeringene kunne trekkes fra på skatten. Disse resultatene tilsier at energiforordningen vil ha stor effekt dersom den innføres, og det er bakgrunnen for at Høyre nå har fremmet forslaget, og som vi da tar opp.